folkens. Er det noen som har noe i dag? En sak om Elfin Lea. Høres bra ut. Etter han gikk av i 2011, så han begynte som åpner. Så nå er han på å gå rundt, reise rundt og åpne Jærhagen og Haaland Sjøet og sånn som det. Så... Helt seriøst? Ja, ja. Så han, han stiller seg opp for Jærhagen hver morgen med snor og socks og holder tale, og så åpner han. Jeg synes dette høres veldig bra ut. Jeg kjør på med det. Ja nå, ja nå! Det er du som er fra bladet! Du er fra bladet, ja. Ja vel! Hva du skal gjøre i dag? Det var Elfin. Nei, nå skal jeg åpne Jærhagen. Det er jo en del av jobben. Det er det. Det er det, ja. Da er det en ære for meg, Elfin Lea, å åpne Jærhagen, Kleppe sitt største og beste handlesenter, og erklære det nok en gang for åpne. Og da har jeg Soxo til å gjøre det med, og da erklærer jeg senteret i dag, mandag, for åpnet. Ja, så da er det gråen åpnet. Er dette noe du gjør hver dag? Ja, det er det. Det er gråen det. Hvorfor driver du med dette? Det er frivillig. Ting må åpnes, og når jeg ikke kan klippe snore som ordfører lenger, så må jeg gjøre det på frivillig hobbybasis, og da... Da skal jeg faktisk videre og åpne Haaland Kjøtt. Så, men senteret er åpent. Ja. Du må, vi kan snakkes her i morgen også, hvis du vil det. Jeg må videre. Hvordan er livet nå etter som du er ferdig som åpner? Nei, nå er det flott. Nå er det alldeles godt. Nå er jeg jo, jeg fungerer jo som åpner rundt forbi. Jeg jobber jo på Haaland Kjøtt. Og i Kleppe idrettslag. Trives du med dette da? Ja da, ja da. Jeg gjør det. Det gjør jeg, vet du. Men nå, hva skal du videre på nå? Nei, nå er det Haaland Kjøtt. Oi! Oi! Jeg har et forslag til nærbildet. Ja. Når Jan Ove Ottesen ringte. Han ringte og sa, møt meg på Keisersplassen. Det kan jo bli litt stilig. Kan ikke det? Jeg tenkte det. Ja, jeg tror det. Kjøre på den. Kjempebra. God dagen, Jan Ove. God dag, god dag. Det var Fredrik. Hyggelig, hyggelig. Ja, du sa i grunnen klokka tre, du. Ja, klokka den var 15.30, og nå har jeg tog siste adgang noensinne. Ja, for nå er klokka fire. I får gruvene på 16, ja. Ja, ja, greit, ja. Hvem er egentlig Jan Ove Ottesen? Jan Ove Ottesen er på mange måter meg. Ja vel. Eller jeg er på mange måter Jan Ove Ottesen. Ja vel. Jeg identifiserer meg kanskje mest med det universet som jeg har skapt. Jeg ser på det jeg har skapt og teller på liv som jeg har tapt. Du teller altså på liv som jeg har tapt? Jeg ser at det som før lå i vater, jeg ser det bli skakt. Nå er ikke jeg helt med her, men... det er ikke så mye som gir mening her, men litt sånn, hvor startet Keisers Orkestra? Det var sent, og jeg var på vei fra Tyskland til Polen. Jeg rekner med at de vil ha alt du har hørt og alt du har sett. De er politi for den danske fansen. Ja, tusen takk, folkens. Ja, ok. Nå, Jan Ove, må vi spore litt inn, for dette her må gi litt mening. Dette er et portrettintervju. Ja. Og jeg trenger litt håndfast av deg. Okay. Hvem er egentlig Jan Ove Ottesen? Altså for å forklare meg, så kan du tenke på historien om en mann som forlot sin kone og barn og meldte seg inn i forsvaret for å slåss på sitt land. Men Jan Ove, helt seriøst, jeg prøver å få et portrettintervju her. Ja. Si noe om deg selv. Jeg er ikke president, jeg er ikke lov, og det er ingen som strør rose framfor meg når jeg går. I min venstre hånd har jeg ingenting, og den høyre, den huset fint. Nei, dette gidder jeg ikke. Dette blir for useriøst. Skal du bare forlade meg nå? Ja, jeg tror jeg stenger av hele greien. Se på deg nå. Se på deg nå. Se på deg nå. Ja. Se på deg nå. Jeg gidder ikke. Ha det. Med en fot i graven så forsvinner du. Go, go, go. Du kunne blitt en diamant, men i stedet ble du kål.